Du skal Jakob, reise hardt. Oi, nå sitter jeg og ser bortover i, mot døren. Ok, velkommen tilbake til 2 for 1. Ga du flinten der? Flinten stil? Der? Kan du snakke? Flinten stil, research point. Hva sa du for noe? Nå. Please do not press too rapid. Rapidly. You are not finished yet, you are not finished yet. Hva gjør disse her da? Ingenting. Hva er disse knappene her? Trykk på knapp. Her er det noe. Ok. Prøv å dra i spakene ned, du. Nei, du går ned og drar i spakene. Jeg tar first, for eksempel. Ta first. Kom igjen. Tenkte du å bevege deg, eller? Jeg tenkte at kanskje siden jeg rekorder at de skal få se noe av det som skjer. Ok, jeg skal se en gang først. Skjedde det noe? Når du trykker... ja. Hva trykker du på? First. Ok, nå trykker jeg på first. Åja, det er to. Trykk på to. Nei, også trykker jeg på to. 2-8, hva er nummer 3? 2-8-1, koden er 2-8-1. Ikke det er det jeg spiller, jeg. Nei, det er 2-4-1. Good job, yeah! You missed the cake room, nei. Nei, jeg gjør det. Så det er did you miss. Det var så gøy cake room under en av kakene, altså. Flint Richard sting. Kake! Har ikke du sovet? Jo. This bed is occupied. Finten still recharged. Do not need it. Go pistons. Og vi skal sikkert dytte noe nedi der. Åh, se nå. Du må si til meg hva jeg skal dytte. Jeg vet ikke hva du skal ned i. Jeg må få... Oh, shit, hvorfor kan vi ødelegge den blokken der? Sikkert fordi det er en slags glassblokk. Ok, hvis du dytter på alle de tre... Bare få meg ut, jeg tror vi skal dytte bare på et eller annet. Shit. Er det bare spaker denne, eller knapper, eller noe sånt? Ok. Hva skjer nå? Du driver og flytter på ting. Nå er det shit da, men... Skal vi bare ha en av de nedi, da? Nærmt. Dytt den her. Vet du hva den er egentlig? Hvis ikke den to fra... Skal den... Her? Gjorde det noe good? Og så hvis vi tar... Ja! Nei. Jo, nei. Ditt denne. Denne som jeg står på. Ditt den. Den? Sånn, ja. Og så... Denne? Bit is giving in.
Jeg tenker at vi må ha to stykk. Sånn som det her. Bare rett her på en av Ja, de det er akkurat det jeg også tenker. Det er Ja. derfor hvis den blir dyttet ut, så kommer jo den her til, sant? Men denne. Ja, hva skjer hvis det er den her? Det var akkurat det jeg tenkte på. Står du oppå han? Ja, godt nå, gjør jeg. Den. Du sniker, ja, det er genialt. Nei, det er tuttan igjen. Det er en stikkerpisten, er det? Tror det. Ja. Ok. Har vi noe på gang her? Nei. Dytt på den. Nei. Dytt på denne. Vi bare fører hele ting i ring, men ja vel. Bare ikke snik på han denne gangen. Storm hos deg i dag, eller? Se, nå har vi rotet til alt sammen igjen. Denne, du til denne. Og så dytter du til denne igjen. Denne. Og så dytter du til denne. Jeg har det, dytt til denne. Jeg har han. Ok. Spennende. Denne. Og så denne. Denne. Og så denne. Er det siste? Ja. Ja, nice! Nydelig, nydelig. Geniale. Geniale menneske. The villager that his house has been destroyed. Ok, jeg føler deg bare. Du, 2 sekunder, jeg blir rett vekk. Nam. Nå skal jeg spise kjeks. God idé, bare... Ah, vent litt, jeg skal spise kjeks på video. Og jeg skal slå mikrofonen min på video. Ja, er du klar? Look! Disappearing cake. Let's try to get closer to the cake. Åja, jeg spiste kaken før han forsvant, jeg. 1, 2, 3! Åh, shit. Jo, jeg har det. Den der må dra. Dra den her. Nice. Og så drar du den her. Du må dra denne. Og denne. Den her også? Nei. Ja, lyser alle på din side? Ja. Åja, da kan vi sikkert stå her da. Nei. Skal alle være av da? Prøv å stå her nå da. Er den her feil? Du, den der må være... Er alle på den siden av nå? Du må flippe den her også. Der ja. Nice! Den var lett. Hvorfor kan ikke alle være sånn? Det hadde vært gøy. Checkpoint! Du digger kjeks, du. Åh, kjeks. Nei. Jeg tror vi... Kjekser oss ut av denne kjekkelige episoden. Ha det bra. Så kjekses vi i neste episode. Ja.